det var den lavvoen. Nå har vi fått redde alpakkene. Sprang gjennom vinden med deg. Og så er det bare så takk og farvel til deg da, sin heim. Får vi finne på noe nytt til deg. Håper alle er det bra der ute. Så jeg håper ikke mer fær. Ha det! Og her altså. Sånn ser det ut. Vi måtte ut midt i verste vinden i natt, går kveld. Og redde dyra. Men det gikk bra. Skal vi gå ned og helse på deg? Det er bra med deg, Bjørg. Sitter du og litt skummelt? Her gikk vi i natt, og det var ikke så lett. Eller går kveld var det. Det var ikke så lett. Det var helt mørkt. Ingen lys. Og redde alpakka som lå på skremde inn i restene som sto igjen. Men vi fikk deg altså inn den turkise døra. Hei! Hei! Skal vi ha på litt lys? Er dere ute i orkanen i går? Jeg spørs hva dere skal bo nå da. Hvor skal dere skal bo? Og så så dere igjen mammene dere. Å, så heldig dere var. Ja, hvor er det sånn? Kan dere komme ut på marka og springe litt? Kan vi lage nytt hus til dere? Aha, i tisneven. Nå kan dere gå og se på huset dere som er vekk. Ja, det kan dere nå. Ja.